Cecilie TS jobber blant annet med kommunikasjon og som mentor. På fritiden gjør hun noe ikke så mange gjør. Det begynte jeg med på en skikkelig uværsdag i januar for 7 år siden, 2014. Jeg hadde sett noen oppdateringer på Facebook fra noen kjente fra trening. Og de hadde lagt ut bilder at de drev isbadet. Det synes jeg så kjempetøft ut, men det relaterte ikke til meg. Men jeg synes det var stilig gjort. Hun ene da, hun... Jeg kjente hun ikke særlig godt, og hun så på meg som en som, ja, litt sånn høye hæler og fiksa negler og sikkert ikke så tøff. Og da tenkte jeg at, ha, jeg skal vise henne. Så det var egentlig min motivasjon da. Mestringsfølelsen ga mersmak, og Cecilie fortsatte med badingen. Altså det adrenalinkikket og den mestringsfølelsen, jeg gikk sikkert i 3 dager og bare kjente på det badet, det var helt fantastisk. Det absolutt kaldeste var å komme opp igjen, klissvåt i den stive kulingen med snøkavet og skulle klare å få på seg klærne. Etter at Cecilie fortsatte med badingen, merkte hun forskjell både mentalt og fysisk. For min del så var det vel aller mest mentalt. Den opplevelsen av å kunne mestre og den roen man får. Utrolig ro altså. Og så kan jeg også merke det på kroppen som helt konkret puls. Nå, når jeg har badet hver dag i januar, så har hvilepulsen min sunket enda mer. Cecilie anbefaler alle til å prøve isbading, og til å følge hennes motto. Gjør mer av det du tror på, tro mer på det du gjør.